Hallo alle sammen. I dag skal jeg titte på demoen til den nye Resident Evil 3 remaken som kommer i april. Demoen kom i går. Jeg skal i hvert fall prøve å få lagt ut den videoen her i dag. I dag for meg, altså ikke i dag for dere. Jo, kanskje det blir i dag for dere også, med tanke på hvis i dag for dere er samme dag som i dag for meg, som er i dag nå, som er Nevermind. Det skal bli veldig spennende å se hvordan de har klart å gjøre det med Resident Evil 3 remaken, sånn som de gjorde med Resident Evil 2 remaken. Og akkurat som toeren, så er treeren et spill som jeg spilte ganske mye da jeg var liten. Så dette blir både spennende og grusomt, tenker jeg. Tror demo skal vare i sånn cirka 20 minutter ish. Så ja, det blir vel 20 minutter med meg som er redd det da. Det blir gøy. Ja, det blir gøy. Hei Jill. Hey Captain. This fine young lady could use our help. Finchig. Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name. She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Jill. Valentine. Jill Valentine. It's Jill. Mm-hmm. Nice to meet you, Jill. I am UBCS, platoon leader Mikhail Viktor. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? This city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. That is. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. Og det her vi kommer inn i bildet, fordi vi må redde alle. All right. I'm in. Og Jill er ikke redd. But I'm on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. Thank you, Jill. All right, super cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Okay, first things first. Yes. Skal jeg få... Get you geared up. Mm-hmm. Head up to street level. You'll find supplies there. Oh, ja, så dere har ikke... Kan ikke... Jeg kan ikke låne den der gunneren din da, i stedet for å få den lille ertepistolen her. Ja, ok, greit. Ok, det her liker jeg. Veldig smooth kontroller og alt sammen. Nydelig. Ok, ammo crafting. Jeg tror ikke... On the battlefield, if you run out of ammo, your gun is about as useful as a wet fart. Det kan være ganske nyttig av og til, ja. Så det kommer an på hvilket, altså hvor lite rom er som man er i. Og hvor mange mennesker man har lyst til å få ut. Jeg tror egentlig ikke jeg skal gidde oss å lese på... Den vil jeg ha. Jeg tror egentlig ikke jeg skal gidde å lese så mye om akkurat det med crafting og sånn... Ammo og crafting akkurat nå, fordi... Den her varer jo ikke så veldig lenge, denne demoen her. Ok. Så... Da er det egentlig bare å komme seg opp til street level, og så ser vi om vi blir angrepet av noen koselige... Run shift, ja, du gjorde akkurat det, ja, så sto det run shift. Ja, jeg vet dette her. Men altså, den der Umbrella-logoen, man kan ikke ha spilt Resident Evil før og ikke bli litt sånn små irritert når man ser en Umbrella-logoen, egentlig, føler jeg. Men dæven, se så, her har det skjedd noe. Her har det skjedd noe veldig, ikke så veldig gøy. Skal vi se. Jeg synes jeg hørte noen gå her oppe. Fader, eller lyddesignet er jo helt nydelig. Altså, ikke at det har vært noe mangel på... hva er det jeg skulle si? Ikke at det har vært noe mangel på bra lyddesign de siste Resident Evil-spillene. Hele måned. Altså, 7-eren og 2-eren er helt fantastiske når det gjelder det greiene der. Grafikken, altså, ikke noe annet enn det man kan forvente seg, egentlig. Her er sikkert sånn der... Her hadde jeg sikkert nytt godt av et sånn RTX-kort, sikkert. Kanskje. Nei, ikke ennå. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You might get the subway infrastructure back online. Oh, ja. And how do I do that? Let's start by restoring power.
I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do this fast. All right, reactivate power at the substation. Men jeg vil ha planter da. Planter må jeg ha. Fordi det kan jeg kombinere og sånn, vet du. Skal vi se. Hvordan var det? Sånn blir det da. Ja, da, jeg vet at jeg kan kombinere og greier. Combine, og så den. Da har jeg sånn herbs. Og da kan jeg få... Det er bra for, det er bra for helsa, det. Grønnsaker er bra for helsa, vet du. Bare sånn der. Gunpowder. Så jeg, det her blir jo veldig sånn tutorial-demo, det greiene her. Det er liksom sånn... Nå skal du lære deg hvordan du gjør ting. Nå kan jeg faktisk dra frem kniven min sånn, det kunne jeg ikke i toeren, så vidt jeg vet. Disse kassene her, litt sånn anstrengt forhold til dem, for i sjueren så er det akkurat sånne kasser som det der. Og mange av dem eksploderte, men det gjør sikkert ikke den her. Ja, og det er ikke sånn at jeg angriper med... Åja, jeg må gå inn i den der først, og så kan jeg gjøre sånn. Yay, ok. Da fant jeg ut av det. Høyre museklikk for, eller høyre muse, hold inn høyre for å gjøre sånn. Angrepsmodus, venstre for å gjøre sånn. Stabby, stabby, stab, stab, stabby, stabby, stab, stab, stab. Sånn. Da har vi fått det ut av veien. Ok, da skal vi... Er det sånn bubbleheads her sånn nå? Skal jeg ødelegge den? Jep, det var det. Akkurat som i sjueren, for der skal jeg ødelegge sånne fotballspiller bubbleheads eller noe sånt. Herbs, ja, nei, jeg trenger ikke det. Jeg vet hvordan jeg bruker herbs. Er dette puslespill? Nei, det er ikke det. Ok, så jeg skal få den her Subway-greia opp og stå igjen. Fikk vi noe beskjed om hvordan jeg gjorde det? Nei, vet jeg ikke. Ok, da er vi i gang. Nå er vi ute på... Du skal inn dit, du, ja. Ja, ok, det er greit. Hei, hei. Draw a fire. Kanskje jeg skal... Skal jeg bruke pistolen, kanskje? Jeg skulle ikke inn dit igjen egentlig, men greit. Det der følte jeg, det var ikke sånn kjempegod aim akkurat. Altså, det var ikke spillet sin feil, det var min feil. Det her er jo, det her blir oppvarming, jeg skal prøve å spille Warzone etterpå, så... Jeg skal prøve å spille Warzone etterpå, så... Da må jeg ha litt, da må jeg ha aimen litt sånn fininnstilt, vet du. Jeg har aldri spilt... Nei, men vet du hva? Slutt, slutt med det. Du skal ikke, du skal være død, du skal ikke bite meg. Det, bare bli liggende, den lille rev. Bruker sikkert opp unødvendig mange skudd akkurat nå, men... Ok, det går bra. Det går fint, det går fint. Vi har det greiene her. Så hvordan var det jeg skulle... Hvordan var det jeg skulle reaktivere den driten igjen? La meg se. Herregud, det er svært, Agit. Ikke sunt. Da, det er en by, den er stor. Det var vat. Men også reactivate power at the substation, sto det. Hvor er substationen da? Det er jo ikke subway station. Substationen er den der... Nei, ammo som bare ligger på en tønne og venter på meg. Det var hyggelig. Veldig hyggelig. Ja da, da har jeg i hvert fall litt skygge. Kontroll er map, ja. Jeg trodde M var map, ja. M er også map. Og så er det croucher da, det må jeg se det da vel. Går det an i det hele tatt å crouche i det spillet her? Hvem vet. Ok. Fordi jeg tenkte, nå hadde det vært en fin måte å liksom... Der sitter jo en gærning. Og ifølge skyggen så spiser den på gjæret. Sitter sikkert og spiser på et lik, men igjen sånn der real-time raytracing hadde gjort underverket for det greiene der, vet du. Det hadde ikke blitt sånn der skygge-glitch eller sånne ting, sånne greiene. Ok, hallo. Åja. Åja. Ok. Åja. Ok. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Jeg husker i gamle zombiefilmer, som zombiene bare, det tok liksom ett skudd i hjernen. Og så var de døde igjen, altså, de slutta å ikke være, altså, de var døde, de er døde fra før. Hvis jeg går forbi dem nå, driver dem og tar tak i... Hva med deg, og du blir liggende, du? Ja da. Hallo? Quickstep, quickstep, skal jeg danse sånn da? Det er sånn for å, avoiding og sånn, ja, sånn, hei hei. Men altså, hvor er substation hen da? Det må være der borte det da. Liksom powerlines og sånn. Og det. Hei! Ja, dere har ikke så bra dere nå. Du, ser ut som han sover på jobb. Moon's Donuts. Toy Uncle. Creepy. Jep. Men det er... Åh, det er gøy. Altså, Raccoon City er kanskje ikke så ille trygg, men det er jo en kul by da.
egentlig. Altså, hvis du tenker etter, hvis du bare tar vekk all døden og zombien og blod og sånne ting. Oh, cutscene. Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go? Den veien. Jeg regner med det. You'll have to circle around through an alley to your right to get there. Yes. In the alley that's on fire? Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames. Fuck you. Jeg liker det. Du er så gode venner her, altså. Det er liksom... Det, han kaller meg for et vannglass, og jeg sier fuck you, og det er bare sånn, det er lingo, vet du, det er sånn slang. Nei, må jeg det? Kan det ha noe med den fire hydrant å gjøre, tror jeg? Ja, ok, da må jeg samle, jeg må sikkert ha en sånn skiftnøkkel, da. Eller sånn bolttrekker, eller hva fader det heter for noe. Da må jeg finne det. Det er liksom, det må jeg finne. For jeg regner ikke med at det går an å bare skyte på. Det går ikke an å bare skyte på. Da brukte jeg opp et skudd, da. Ja, ja. Kan det være at det ligger noe i bilene rundt omkring her, tror jeg? Kan det være det? Oi, cutscene igjen. Kanskje han der i vesten har en, vet du. Ah, ja, nei, da må jeg begynne å skyte litt igjen, da. Plaff, plaff. Dette blir... nei, jeg skulle rime, ja, der. Hva var det jeg skulle si? Plaff, plaff. Zombien blir... daff. Jeg skal drikke kaff. Og ikke kom nærmere meg, din... klaff. Ikke reis deg opp igjen. Og la meg gjette, det ligger noen skiftnøkkel inni der. Nei, det gjør det ikke. Legg den ned. Sånn, ja. Nei, ja. Altså, det gir jo spillet liksom den ekstra fear-faktoren, selvfølgelig, at zombiene reiser seg opp igjen. Og det er sånn potensielt at de driver og drar tak i den når du går forbi dem. Ja vel, det er flere, ja. Tre stykker. Han ene går litt laggy der nede, men... Det er fire stykker, faktisk. Fem hvis han der velger å reise seg opp. Her er det liksom enten skyt dem, eller løp. For jeg tror ikke de er så raske, så vi løper. Vi drar den veien her. Dette går helt fint. Det er ikke noe problem med det hele tatt. Her var det mørkt. Veldig mørkt. Kan det være at det ligger en skiftnøkkel eller noe sånt oppe her, jeg? Kan det være det? Kan det det? Hadde vært veldig... Hva med her, da? Nei, det var en sånn der herb. Red herb. Men det høres ut som noen sitter og spiser her et eller annet sted. Der er det noen som spiser. Kan jeg gå bak den koselige karen der, og så stabby-stabby i bakhodet, jeg tror? Jeg tenker man må kunne bruke kniven til noe annet enn å ødelegge... For jeg husker, i sjueren, så er det jo... Ikke noen spoilers her nå, altså, men man kunne bruke kniven på en veldig artig måte der også. Hei, hei, hei. Du, pust hendene dine og gå og legg deg. Gi deg nå. Au. Du, det der er min. Den er min. Du får ikke lov til å... Ja, greit, altså. Hvis du skal være så fantastisk. Oh, ja, ok. Nei, legg deg ned da. Huet. Fader heller. Det er så vanvittig. Og jeg brukte opp liksom all... Jeg har to skudd igjen i pistolen min. Nei, da kommer det å gå så bra. Jeg har gunpowder. Jeg kan bruke... Skal vi se. Ja, ikke sant. To av dem. Combine. Da fikk jeg handgun. Da gjør vi det igjen. Da gjør vi det der. Så putter vi den der oppover hverandre. Så har vi plutselig 30 ammo. Det er bra. Nei, men vet du hva? Nei, jeg gidder ikke bry meg om deg lenger nå. Nå kan du bare selge din egen sjø, du. Men det ligger ikke noe. Den der, den vil jeg ha! Kan ikke jeg få den? Jeg trenger den. Nei, herregud, jeg. Gi deg da. Ikke gjør den sånn. Ikke leke med deg mer. Nei, legg deg ned da, din furie. En gang til. Skal du opp igjen? Hæ? Hæ? Har du tenkt å reise deg opp igjen, kanskje? Nei. En sånn den. Jeg forklarer ikke å ta den her fra øyet. Nei, da må jeg skyte den da. Because I want to, of course. Jeg tror jeg er litt skadet, ja. For nå står du og holder deg på magen. Jeg tror du enten så er det på grunn av at du har blitt angrepet av zombier, eller så har du spist et eller annet du ikke tålte, så jeg tror vi skal ta en sånn, ja. Hvor ser jeg... Ok, der ja. Use... Sånn, fine! Der, nå er vi i god form igjen. Spis grønnsakene deres, barn. Jeg håper ikke det er så mange barn som ser på denne videoen her, men...
Poenget mitt står fortsatt. Spis grønnsaker, så blir du frisk som en fisk som ikke har blitt fisket ennå. Jeg skal vel ikke inn hit? Jo, det skal jeg. Har du tenkt å prøve deg på noe rart? Oh, yay. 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 Finner jeg... Her må jeg vel finne en skiftnøkkel eller to, vel? Men altså, jeg har ikke noen kombinasjon til den der. Kanskje kombinasjonen ligger i her? Det står inne i boka, for eksempel. Ok, så ingen vet koden, ikke engang kona hans. It's a secret between me and my beautiful aqua cure queen. Det er så fint at de highlighter det i grønt, fordi da skjønner jeg jo absolutt ikke at det er et, liksom, at det er et hint, da. Skjønner jo ikke det. Kan ikke forstå det helt tatt. Så da må jeg vel prøve å finne aqua cure queen, da. Hva noe enn det er for noe? Gunpowder. Kjekt å ha, det vet vi jo. Det vet vi. Hei. Legg deg ned. Skal ikke du reise deg opp, eller? Eller? Nei. Du blir liggende, du. Kan jeg stole på at du ligger der helt rolig nå? Nei, det kan jeg ikke. Kan jeg stole på at du ligger der helt rolig nå, da? Det hadde vært fint. Hvis du gadd. Skal jeg utfordre skjebnen, skal jeg stå her. Og nå skal jeg kunne dukke av at du kunne teabagge den. Nei, så barnslig er jeg ikke. Jo, jeg er det. Nei, jeg er ikke det. Kanskje jeg er det. Men skal vi se Aqua Cure Queen da. Hva er det for noe? Har du noe? Det har tydeligvis noe med vann å gjøre. Så det... Ammo! Sier aldri nei takk til ammo. Sier aldri nei takk hvis jeg finner... Hvis jeg skulle slumpe til å finne en sånn... Du er ikke frisk. Du har ikke spist grønnsaker. Nei. Ok. Never mind. Hallo. Kite Bros Railway. Super Kite Bros. Tror ikke det er det der, men... Den trappen... Altså, akkurat her... Nå fikk jeg sånn, litt sånn Mario Odyssey-vibber, egentlig, av den trappen her. Jeg er ganske sikker på at det er flere som får det. Hallo. Så tre skudd, så går de ned én gang. Og så reiser de seg opp igjen, sannsynligvis. Dei vil jeg ikke snakke med. Dei vil jeg helt... Stay. Stay. Bad. Slem zombie. Hva er dette for noe? Det var en sånn herb. Herbs, det vet vi er bra. Det er ikke sånn at jeg sitter litt så smått på kanten av... Hei. Ammo? Ja, veldig så gavmilde det var med ammo i det spillet her nå. Pleier jo ikke å være sånn. Pleier jo ikke å ha... Altså, så tidlig i spillet pleier jeg ikke å ha 28 ammo pluss gunpowder, liksom. Så kan det, altså... Spesielt ikke med tanke på hvor mye jeg har skutt allerede, da. Jeg har skutt som en gærning. Altså, skulle tro jeg allerede spilte Warzone, vet du. Men jeg gjør jo ikke det. High grade... High grade gunpowder, det kan jeg vel lage shotgun ammo og sånn med det. Yes, men det trenger jeg tydeligvis ikke da, for jeg har ikke noe shotgun enda. Railway, her må det være en sånn der svær ding som jeg kan... Som jeg kan skru litt på sånne brannhydranter med, er det ikke det? Skal du ligge der? Ja, du skal ligge der. Hei! Det rakk ikke du toget heller, har du ventet så lenge? Helle måned, ja, ja, ok. Jeg vet, toget er ikke sånn kjempepålitelig av og til, men altså, det betyr ikke at du trenger å ta frustrasjonen din utover meg, selv om toget er sent. Så trenger ikke du angripe alle du ser på grunn av det. Vet du, det er ikke min feil at toget er for sent ute. Firehose. Hvor skal vi putte den? Vet du hva, vi driter i den der... er det det jeg skal gjøre? Men jeg kan... Ja, da må jeg kvitte meg med noe. Da tar vi vekk... Nei, vet du hva? Vi bare kombinerer litt. Kan jeg bare dra? Nei, det kan jeg ikke. Da må vi kombinere litt. Kan jeg ikke kombinere med dem, altså? Nei, vel... Så da tar vi heller og... Discard den der. Vi trenger den ikke. Så kan vi discard en av dem der. Og så kan vi ta Firehose. Den vi har Firehose. Og han der ligger fortsatt og sover veldig pent. Veldig bra. Og så... her skjer det sikkert noe gøy. Nei, tror du?
Good observation, Jill. Du er jagget med... Oh, donuts. De ser helt fine ut, skjønner du. Men da må de antageligvis... Altså, hvor lenge har den her... Nå må jeg tenke litt. Hvor lenge har den her krisen, eller dette outbreak og sånn i Raccoon City vært? Når var sist de kjøpte donuts? Dette betyr jo enten at zombiene er fortsatt glad i donuts, eller at de donutene der er veldig pumpa fulle av stoffer som gjør at... som gjør at de ikke råtner, eller mugner, eller whatever. Nå skal vi skru på strøm, vi. Men det skal vi ikke. Nei, selvfølgelig, fordi at jeg må jo skru på strømmen før jeg kan skru på strømmen, og da må jeg bort til den der greia. Nå må jeg tilbake igjen, og så... Ja, jeg må tilbake til den hydranten igjen, da. Og jeg hørte den. Du er her ute nå, du er det ikke det? Ja, da. Noen som tasser utenfor her nå. Joink. Gidder ikke. Du ligger der. Og så hopper vi ut igjen. Og alt er stille og rolig i gatene, ser jeg. Ja da, ikke noe stress. Der er donuts, vet du. Kanskje jeg skal gå inn der og... Nei, drit noe i det. Jeg drar tilbake til hydranten, ja, og så skal vi slokke litt flammer. Ok, så jeg måtte sjekke donutshop allikevel. Jeg klarte ikke å dy med. Men, det var plante, ja. Herb. Men her fant jeg sånn safe space, da. Men jeg har hørt noen rykter om at... det vil jeg ha. Men jeg har hørt noen rykter om at i dette spillet så er ikke safe space sånn 100% safe, fordi Nemesis kan visst bryte seg eller komme inn i safe space. Da blir ting litt mer... Da blir ting plutselig litt mer gøy alle. Jeg tror at ved å gå inn i denne donutshoppa her, så fant jeg en snarvei tilbake til dit vi skal. Hei, Jan, snakker om sola. Snakker om sola. Der er fader i meg, han der gigababababai. Og han går, det går ikke an å... Jeg var ikke forberedt på å møte deg enda. Men greit. Nei. You are dead. Not big surprise. Åja, ok. Jeg var ikke forberedt på å møte Nemesis der akkurat nå, merker jeg. Ok, så da er vi ganske fucked egentlig, fordi at denne pistolen her klarer ikke å gjøre noe som helst med Nemesis, altså jeg har ikke noen sjans, så jeg må enten som jeg... Altså er det sånn at jeg kan skade den lenge, er det som i 7-eren, når man skulle slåss mot han der... Spoilers. Hvis det er sånn, så... Så kanskje jeg har en liten sjans, men... Ikke en sjans, men en... Sjanse til å komme unna en liten stund, i hvert fall. Ok. To battle, tenker jeg. Eller to død. Dæven, eller? Bang, bang, di, bang, bang. Det der hjelper jo ikke i det hele tatt. Ja, og så har han sånne der tentakler og greier, vet du. Bare løp, du, Jill. Bare løp. Det går ikke det, vet du. Må skyte en greie der. Den, vet du. Det er det der. Så hvis jeg bare kan få lov til å skyte den... Ok, opp med seg, og så skyter vi den igjen. Og så løper vi. Det går ikke. Løp da, din nepe. Og så skulle vi... Hvilken vei var det vi skulle? Ja, nå er vi ved Toy Uncle. Oh shit, du er en sånn enn du. Hvor ble det Nemesis egentlig? Hvor er jeg nå? Åja, nå er jeg her nå. Jeg hører den. Never. Nei, Nemesis, ikke sånn. Not like this. Du kan i hvert fall gå din vei. Gå. Ikke bit meg, din rotte. De lille rotte. Nå. Nei, men faen, eller? Åh, han kommer gjennom, ja. Selvfølgelig gjør han det. Hvorfor skulle han ikke gjøre det? Ballesten. Faen, altså. Da har vi kommet til den delen. Ja. Ok, det går bra. Vi må prøve sånn. Det sto det er mulig å... Altså, hvis den ikke hadde loadet så sinnssykt kjapt, så kunne jeg sett hva det sto for nå. Så er jeg kjapt nå, jeg blir trønder. Whatever. Ok, så jeg må bare skyte ned den der dingsen på brøstet hans, og så stopper den litt, så kan jeg løpe litt. Jeg løper til safe house, kanskje? Jeg løper inn hit igjen.
Alright, alright, alright. Stopp, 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 stopp. Stopp, Nemesis. Slem Nemesis. Stygg med Nemesis. Ikke gjør sånn, Nemesis. Kan jeg forlåte? Jeg ser jo ingenting. Kan... Slem Nemesis. Ikke sånn, Nemesis. Ikke gjør sånn, Nemesis. Ikke vær sånn. Nemesis, ikke gjør sånn, Nemesis. Sånn, og så løper vi. Løp da, Jill. Nei, må ikke du komme... Jeg har ikke tid til deg. Å, ikke sug hjernen min, er du snill. Stopp, Nemesis. Slem Nemesis. Slem Nemesis. Nei, Nemesis. Fy Nemesis. Så døde jeg, for faen. Ja, ja. Jeg har lyst til å klare det greiene her, jeg. Faen, eller? Would you like to continue in the assisted game mode? Aim assist is enabled, health regenerates when critically wounded, enemies are slightly weaker, and assault rifle, ja. Ok. Gain additional ammo when mixing gunpowder. Cannot be changed. Ok, så jeg må enten så må jeg velge å gå i pysemodus og ikke kan sette tilbake, ikke kan skru tilbake til normal. Eller så må jeg fortsette med normal og få ræva mi gitt til meg på sølvfat av Nemesis. Vet du hva? Vi fortsetter å få ræva. Ass handed to me, altså. Det er det som er gøy. Det er ikke noe kult at vi blir hjulpet på så mye på veien. Vi må klare det her selv, ikke sant? Assault rifle, hva er det tror jeg er for noe? Men... Går det an for meg å gå den andre veien? Kan jeg lure Nemesis, kanskje? Hvis jeg går rundt? Hvis jeg går rundt, opp der jeg kom fra? Kanskje jeg kan lure? Det... Nei, åh, herre... Du, ikke bit, har jeg sagt. Det er sånn man får korona, vet du. Vil du ha korona? For det er sånn man får korona. Nå kommer jeg vel ikke inn dit igjen nå, da. Nei, jeg gjør selvfølgelig ikke det. For nå er han... Altså... Jeg skulle gjerne gått inn dit igjen, altså, for nå er han der butikkeieren... Nå er han blitt sånn gæren. Jeg hadde klart meg mot han, jeg. Hadde klart noe problem det, jeg hadde tatt mange andre. Nei, da jeg skal gå for å møte Nemesis, er fordi at det er mye, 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 mye bedre. Det er jo for... Ligg da, din nepe. Ligg, sa jeg. Ligg. Fall. Let me be. Jeg vil opp til den brannhydranten og slokke brannen og få strømmen tilbake. Men jeg kan ikke få Nemesis er teit. Nemesis, du skal ikke... Ok. La meg... Jeg har ikke tid til deg, da. Treff den driten av din forbannede... Jeg kommer til å bli så banka i... Kan du gi deg nå, eller? Faen, eller jeg har ikke tid til det greiene her. Sånn, nå står den på der sånn. Og så løper du. Jeg har ikke helse til å løpe. Faen, eller? Og jeg kan ikke bruke... Jeg kan ikke kombinere den med noe. It can't be used as is. Nei vel, jeg skulle tatt med den der grønne planta fra den der driten i sted. Så var det ikke hit jeg skulle, var det det? Nei. Nå ble du sånn der gær nå. Nei. Ja, jeg hører deg, Nemesis. Jeg hører deg, det går fint. Der brenner den, og så... Kan vi... Ja, space. Sånn. Der satt jeg faktisk og holdt pusten litt, grann. Hvordan kom jeg hit så fort nå, da? Altså, i sted så rotet jeg jo som en gærning. Au! Er det nødvendig, da? Ja. Hei, hei. Det var det. Thank you for playing, bare hyggelig. Jeg brukte faktisk over en halvtime på det. Det var tre ganger. Er det... Altså, 20 sånne dokker, er det seriøst 20 stykker i demoen, eller snakker vi nå i hele spillet, liksom? For jeg husker, altså... Hvis jeg husker riktig, så var det ikke så mange i 7-eren. Altså, det var en del, men det var spredt utover hele spillet. Ok. Ok, nei, men altså... Yes, jeg likte det der. Nemesis, like jævlig som jeg husker den. Altså, mye mer jævlig nå selvfølgelig, med oppdatert grafikk og alt det greiene der. Og fortsatt pain in the ass, akkurat som han er andre kjakan i 2-eren. Men... Dæven heller, nå gleder jeg meg bare enda mer til det spillet jeg kommer ut. Ikke så mye annet å si ellers, fordi det følger jo den der Resident Evil-formeren. Veldig, veldig godt, altså grafikken er nydelig. Kontrollene, veldig bra. Skytinga, det er jo min feil at jeg er dårlig til å skyte, men sånn er det bare.
Nemesis, som nevnt, han ser jo grusom ut på en god måte. Zombiene, akkurat som i toerne egentlig. Det sto jo også det at med tanke på at dette er en demo, så kan det være det er noen bugs og greier. Men jeg kan ikke si jeg så vel. Altså det var den ene gangen kanskje når den der skyggen av zombien satt og spiste på tilsynelatende ingenting. Men jeg vil ikke kalle det en bug egentlig, jeg vil bare si det er en uferdig, altså det er et uferdig, en uferdig del. Og det er jo bare å regne med. Det er en demo, det er ikke det fulle spillet, så det fulle spillet kommer til å bli noe helt annet. Eller ikke noe helt annet, men det kommer til å bli annerledes i hvert fall. Men anyways, det var vel egentlig alt jeg hadde å si om det. Gleder meg til spillet kommer. Da skal det bli skremselsfaktor på høy nivå til høy nivå. Høyt nivå, som det heter i, her i landet. Jep, det var det. Da ses vi i neste video. Tusen takk for at du så på. Hold dere friske, hold dere trygge, så ikke slike scenarier skjer. Ja. Ha det.